Magnus Meling, kan du oppsummere kampen mot Vålerenga? Det er ikke noen 6-0-kamp, men gode lag. De har marginene på sin side, og det hadde vi i dag. Og så er det lov til å være effektive. Så synes vi spiller oss kraftig opp. Det er jo 1-0 til pause. Vålerenga har et visst trykk, og dere har stengene litt på deres side før det plutselig renner inn i andre enden, altså for Viking da. Hva er det som skjer? Litt sånn blåmandag-følelse av litt så mye som skjer. Komt godt i gang med sesongen. Dels så har eksamen og jobb, så det virker som vi var litt tunge. Og så har vi heller med oss, som gjør at ikke de skårer, og så kommer ketchup-effekten. Men det kommer av at vi har et bra ettertrykk, begynner å leve mer med, legge mer meter ned, og da får vi de målene. Så det er en del i dag som får startet, som gjerne ikke har vært fast, i hvert fall her på hjemmebane. Hva vurderingen lå bak det? Nei, jeg synes vi har en jevn tropp, og så for oss er det viktig å prøve å rullere litt i forhold til hvordan et kampbilde blir, og hva grep vi kan gjøre utover. Så det var litt med tanken i dag, at vi rente med de som startet i dag, kom det biter bra fra oss, og så har vi en del spillere som vi kan hive inn på for å punktere en kamp, og det funker i dag i hvert fall. Og så to av de fremme, Hanne og Gina, de blir tatt av til pause. Hva var grunnen til det? Nei, det var å få litt andre spillertyper. De har la ned en bra innsats i første omgang, og så er det for å prøve å få et litt andre spillertyper i Sanne og Keiser. Så er det jo, det er ikke cup helt ennå, men det er vel kanskje neste hjemmekamp hvis jeg ikke tar feil. Hvordan blir det å ta imot et toppserielag her på stadion? Ja, det gleder vi oss til. Det blir kult. Det blir kjekt å måle krefter mot toppserien. Så det er det vi forbereder oss til å spille der, så det gleder vi oss til. Få litt referanse der. Og for de som lurer på det, så er datoen 31. mai og klokkeslettet klokka 4. Klokka 4, ja. Så det er bare å ta middagen her, så skal dere få se en kul cupkamp. Veldig bra. Takk skal du ha, Magnus. Nytt kvelden. Takk for det.